FireSafe har en sterk visjon. Den betyr mye for oss. Vi skal bidra til å redde liv og verdier gjennom vårt arbeid for et tryggere og mer brannsikkert samfunn. FireSafe er det ledende fagmiljøet innen brannsikring, med over 30 års erfaring og mer enn 500 medarbeidere i Norge, Sverige og Danmark. Vi tilbyr rådgivning, utførelse, kontroll, service og salg av produkter. Med de nye satsningsområdene, tunnel og offshore, tilbyr vi løsninger også for disse markedene. Kort og godt er vi en totalleverandør innen brannsikring. Brannsikkerheten blir best når vi er med fra skissestadiet. Vår totalkompetanse gir prosjektet de virkelig gode løsningene. Med riktig sikkerhetsnivå og et funksjonelt byggverk. Dette gir også kostnadsoptimale og brukervennlige løsninger. Når vi kommer tidlig inn i et prosjekt, så vet vi at det blir den beste løsningen. Vi leverer brannsikkerhet som sikrer både personer og bygg i hele driftsfasen. Det er ofte de små hullene som kan skape de store brannene. Passiv brannsikring er grunnsteinen i brannsikringstiltakene. En forutsetning for at et brannskille skal fungere under en brann, er at det er sterkt nok, stort nok og tett nok. Alle prosjektene betjenes fra hovedlageret utenfor Oslo. Her er også dørlager for rask levering av standard branndører. Alle produktene er tilgjengelige i vår nettbutikk. Kontroll av branntekniske installasjoner sikrer at alt fungerer hvis en brann skulle oppstå. Årlig kontroll av brannslanger og slukkeutstyr er et krav, og det gir trygghet i at alt utstyr er klart til bruk. Kunnskap gir godt brannvern. Vi gjennomfører brannvernlederkurs, brannøvelser, slukkeøvelser og følger opp dine medarbeidere over tid. Brannforebyggende arbeid gir trygge bygg og medarbeidere med kunnskap. FireSafe er din samarbeidspartner gjennom alle faser, fra planlegging, byggeperioden og i driftsfasen. Som kunde av oss kan du gjøre det du kan best, med tryggheten i at vi tar vare på brannsikkerheten.